nå er vi på Bar Vulkan på min lanseringsfest for min nye kolleksjon Lene Orvik Collection, som kommer i butikker på nettet om en uke. Så nå skal vi snart ha moteshow med modeller, og Hendrix her er her for å ordne hår. Og nå skal vi bare kose oss masse. Uve kommer snart, så det blir fantastisk gøy. Skål! Det er masse fine klær, vi gleder oss veldig til å gå. Ja. Vi har hatt 14 flotte modeller som har gått her for oss, og det har vært fantastisk. Jeg er veldig rødt og stolt, og det å stå sammen, vi tok bilder med alle modellene, og det å stå sammen med alle, det er bare så rørende. Og alle er så flott, og det er veldig kjekt å se alle i kolleksjonen som er designet. Det er fantastisk. Veldig kul kveld!